vi er der I en situation med at mennesker, man sier at å elske noen, å elske en menneskerettighet. Det det ikke. Mm. Å leve ut sin seksuelle orientering en menneskerettighet. Det det ikke. Det ikke grunnlovsfestet engang. Mm. Men det ligger til grunn I høringsnotatet at ja. De rettighetene skal trumfe religionsutøvelse som forankret i menneskerettighetene og grunnloven. Ja. Så det en rettighet som ikke eksisterer, som skal trumfe rettigheter som eksisterer. Ja. Det er så dårlig håndverk. Det postmodernistisk håndverk I sin rette forstand. De har ikke klart å vitenskapelig begrunne at det forekommer konverteringsterapi, hva den handler om, konsekvensen av den, hvem som gjør det, hvilke type konvertering. Så det, Bufdir sier at vi har ikke vitenskapelig grunnlag for å si hvordan. For dette snakket du litt om I går. Ja, ja. Og da viste jeg jo til de stedene der Bufdir sier at vi har ikke hatt god nok tid, vi har ikke engang kvalitetssikret studiene vi har vist frem, vi har bare lagt frem studiene, her studier, og så har vi ikke kvalitetssikret innhold I studiene, for det var ikke tid og ressurser. Men det ligger til grunn I lovdokumentet, de henviser til publikasjonene som ikke kvalitetssikret. Og som det ene, og det andre at I Norge så har det gjort en undersøkelse blant 13 aktører, blant annet Friforeningen og Pasientorganisasjon for kjønnsinkongruenter, skeiv ungdom og så videre, der Bufdir sier at det en indikasjon på at konverteringsterapi forekommer I Norge. Og indikasjonen der blir tolket av departementet I lovteksten at det en bekreftelse på at det forekommer konverteringsterapi. Mm. Og den bekreftelsen som de tolker det til, betyr at vi må iverksette tiltak for å beskytte sårbare personer. Ja. Men det ikke det Bufdir konkluderer med. De konkluderer med at en indikasjon som tilsier at vi må forske mer. Ja. Mens departementet sier at nei, vi skal ikke forske mer, vi skal bare få en lov. Mm. Lovforbud mot dette her. Og lovforbud mot å markedsføre det. Du har ikke lov å snakke om det. Du har ikke lov å dele informasjon om det. Og jeg hadde jo egentlig håpet at I det minste Anette Trettebergstuen, som kultur- og likestillingsminister, og som dette hennes departement, som måtte ansvarlig for den loven, at man kunne være litt mer sånn ærlig på hva det man gjør. Fordi I alle spørsmål hun får av journalister, på vil ikke dette gå ut over religionsytringsfriheten? Du sier bare, nei, det vil ikke det. Det her handler jo bare om å forby overgrep. Og jeg kan ikke forstå at noen har lyst til å begå overgrep over noen. Det sånn type sitater som hun kommer med. Og så stiller journalistene bare det samme spørsmålet I hver runde, og tenker ikke at kanskje vi må stille på en litt annen måte for å faktisk komme liksom, til grunn I det som ja, sannheten her da. Mm. Men så det en ting som jeg faktisk virkelig irritert meg over, at man ikke I større grad har bare lyst til å være ærlig om hva det man egentlig gjør. Men du ser jo veldig tydelig forskjellen her mellom det lovforslaget som har kommet nå og det lovforslaget, første lovforslaget. Fordi at først så hadde du jo den her serien på VGTV, homoterapi, det var I 2019, og det jo sånn de fleste egentlig har hørt om den termen I Norge, mitt inntrykk. Mm. Og så hadde de, stemte de over der I Stortinget om hva skal vi gjøre med det her, og da ble det stemt ned et forbud mot homoterapi, at vi skulle ha det, eller konverteringsterapi, som handler både om seksualitet og kjønn, men man skulle ha en utredning. Mm. Så hadde de en utredning, og da var det jo jurister og sånt som sa det at ja, kan ikke ha et forbud for folk som voksne, fordi det vil gå imot grunnloven, det vil gå imot menneskerettigheter. Mm. Og hva sa da venstresiden? Det har vært Høyre regjering da, borgerlig regjering. Venstresiden de sa at dette bare en aldersgrense på overgrep. Brydde seg ingenting om hva jurister hadde sagt om menneskerettigheter og sånn. Og så ser vi jo da, I det nye lovforslaget som kom, så det ja, ganske radikalt strengere da, enn det som hadde med Solberg-regjeringen, der det ikke bare opp til 16-18 år at det skal være forbudt, men også videre. Hvis det da kan, sånn som jeg har sagt da, tidligere, noe som kan føre til psykisk skade, ja. Husker ikke akkurat hvordan den formuleringen men du har ikke sett det, vil jeg anta. Ja, forskjellen på de to lovforslagene, for å ta det kort, at I det første som kom I fjor fra borgerlig regjering, så var bekymringen min da at lovforslaget så ut
og hadde til hensikt å ramme den største gruppa som utøver konverteringsterapi. Og ifølge brukerundersøkelsen var det foreldre til barn med kjønnsforvirring eller kjønnsinkongruens. Mm. Og det var jo fordi at Friforeningen og Pasientorganisasjonen for kjønnsinkongruente, som er tidligere ansatte i Friforeningen, som legger til grunn at hvis foreldrene ikke tror på barnet, når det kommer ut med at du, jeg er ikke binær, så sier foreldrene, nei, dette vokser du av deg, eller hva er det for noe, ikke sant? Mm. Det, da så du, da var det konverteringsterapi, det var enten behandlingslignende handlinger som hadde til hensikt å få noen til å endre kjønnsidentitet, men det kunne også være enkeltepisoder, og det handlet om hvilken autoritet den som utøvde konverteringsterapi-handlingen. Og når da den undersøkelsen viste fra disse organisasjonene at foreldre var den største gruppa som utfører konverteringsterapi, forsøk på konverteringsterapi, fordi at når barnet kommer hjem og plutselig er ikke binær, eller agender eller noe sånt, og så er reaksjonen, hæ? Dette her tror vi ikke på. Ja. Da så du tvil om kjønnsidentiteten, og det er ikke lov. Det er konverterings... Eller får dem til å fornekte seg, eller du skulle benekte og si at de ikke fikk lov å skifte kjønn. For dette tror vi går over. Så det var min bekymring da, at dette vil ramme foreldrene. Men i nye lovforslaget så er det sagt at foreldre som vil nekte barna sine kjønnsbekreftende behandling i gåsetegn, de er unnlatt denne loven. De sier at ja, det gjelder ikke. Foreldre har lov å nekte barna sine, pubertetsblokkere, som 12-åring og 13-åring og 14-åring, benekte at de ikke kan starte med kjønnsmedisinsk prosess med kjønnskorrigerende behandling. Men så er det jo, det, lovteksten sier jo det at dersom det fører til psykisk skade, så er det konverteringsterapi. Så hvis foreldrene da benekter barna, sier nei, men du får ikke starte med pubertetsblokkere, og så går barnet til helsesøster, og jeg blir psykisk syk fordi jeg får ikke lov å skifte kjønn og være meg selv sånn som jeg er, ja da får du jo psykisk skade da, potensielt. Da må du dømme det. Ja. Så foreldre er fortsatt en målgruppe, men den er bakt inn så at det ser ut som, ja, se, det gjelder ikke foreldre. Men det gjør det, fordi loven sier det sånn. Ja. Og da det som har skjedd nå er det kristne, det er religiøse aktører som er målgruppa med denne loven, at religion, nå er det et hvert forsøk på å få LHBT-personer til og med synd er nevnt i lovforslaget. Aha. Ikke sant? Hvis man sier at det er synd, så vil det LHBT-personer som gruppe bli rammet med dårlige følelser og sånt. Mm. Og det kan man ikke tillate, står det. Altså det er i samfunnets interesse. Mm. Og at religionsutøvelse ikke skal få noen til å føle noe negativt ved å være seg selv sånn som man er. Ja.